Ja, jeg heter Helge Mads Andersen og har sammen med Ellen Egenes, som kvalitetsleder i Tandem Regnskap AS, laget dette kurset som heter Forberedelse til kvalitetskontroll 2015. Først og fremst er dette et videokurs for deg som skal ha kvalitetskontroll, slik at vi hjelper deg til å gjennomgå eller til å bestå kontrollen på en god måte. Vi går detaljert gjennom hele kvalitetskontrollskjemaet på dette kurset. Går gjennom samtlige spørsmål, både når det gjelder kontroll av interne rutiner i regnskapskontoret, og ikke minst på kontroll av enkeltoppdrag. Så forteller vi hva vi spør om, hva vi kontrollerer, og hva som viktig å ha på plass for å bestå kontrollen. Så dette videokurset gir deg en ypperlig mulighet til å være godt forberedt på kontrolldagen.